Smittekjeden beskriver hvordan smitte overføres. Det kan skje på mange måter, men det må finnes et smittestoff, en smittekilde, en smitteutgang, en smittevei, en smitteinngang og en smittemottaker. Dette kaller vi smittekjeden. Snart får du lære hvordan du kan bryte smittekjeden og dermed hindre smitte. Men først litt om hvert av leddene. Den direkte årsaken til at sykdom og infeksjoner oppstår er smittestoffet. Ulike mikroorganismer som bakterier, virus og sopp er de vanligste smittestoffene. Mennesker er den vanligste smittekilden, men det kan også være dyr og insekter, mat og drikke, eller materialer som har vært i kontakt med smittestoff. Normalfloraen av mikroorganismer i kroppen vår er ufarlig der den normalt befinner seg, men den kan føre til sykdom om den overføres til andre steder i kroppen. Selv om vi er friske, kan vi også være bærere av sykdomsfremkallende mikroorganismer. Vi kan derfor smitte oss selv eller andre uten at vi vet om det. For at smittestoffet skal bli overført, må det være en smitteutgang fra smittekilden. Smitteutganger er steder hvor kroppen skiller ut væske. Smittevei er den veien eller måten mikroorganismen vandrer fra smittekilden til den kommer inn i smittemottakeren. Vanligst er dråpesmitte fra personer med luftveisinfeksjoner. Når en person hoster og nys, slynges det ut små dråper som svever rundt i rommet. De kan komme i kontakt med nese, munn og øyne hos personer i nærheten. Direkte kontakt mellom smittekilde og smittemottaker skjer gjennom kroppskontakt. Indirekte kontaktsmitte vil si at smitten overføres via et mellomledd. Smitten kan spre seg gjennom mat og vann. Den kan komme fra andre kilder eller være et resultat av feil behandling av matvarer, som dårlig stekt kjøtt og urent vann. Smitten kan også komme inn i kroppen gjennom sår eller sprøyter. Smitten kan overføres fra mora til barnet gjennom blodet eller morsmelka. Allerede som barn lærer vi oss å vaske hendene etter et toalettbesøk og før vi lager eller spiser mat, fordi smittestoff kan overføres fra tarmen til munnen, gjerne via hendene. Dette kaller vi fekal-oral smitte. Smittestoffet må finne en inngang for at overføring av smittestoffet skal føre til sykdom. Det kan være naturlige kroppsåpninger, eller det kan være gjennom sår og rifter. Det siste leddet i smittekjeden er ett eller flere mottakelige mennesker. Immunforsvaret sørger for å hindre smitte av de fleste av mikroorganismene vi utsettes for. Hvor godt immunforsvaret er, varierer fra person til person. Små barn og eldre er ofte mer utsatt enn resten av befolkningen. Den psykiske tilstanden kan også påvirke immunforsvaret. Hvis vi utsettes for et ukjent smittestoff, kan vi bli syke uansett hvor godt immunforsvaret vårt er. Derfor anbefales det vaksinering mot farlige sykdommer. For å bryte et ledd i smittekjeden er det viktig at du vasker og desinfiserer hendene ofte og godt. Dekk åpne sår etter gjeldende regelverk. Og bruk hansker når du hjelper andre som har sår, eller når du er i direkte kontakt med smittestoff. Dekk håret og bruk stellefrakk, hansker, forkle eller munnbind der det er påkrevd. Host eller nys i albuen, eller aller helst i et lommetørkle som kan kastes etter bruk. Selv om du har lyst, bør du ikke kysse eller klemme en forkjølet person. Og husk å bruke kondom ved samleie. Smitte kan unngås ved vaksinasjon. Vær varsom med brukte sprøytespisser og annet utstyr som har vært i kontakt med andre. Vær nøye med renhold både hjemme og på jobb. Her er det ekstra viktig å kjenne til og følge regler for desinfeksjon og sterilisering av utstyr. Håndklær, sengetøy og arbeidstøy bør vaskes ofte og på høy temperatur. Når du lager mat, er det viktig å ha god hygiene. Vær nøye med både oppbevaring, behandling og avfallshåndtering av mat og drikke. Ikke drikk av samme kopp eller flaske som andre. Du kan styrke immunforsvaret ved å leve sunt. Å være blid og positiv og unngå stress kan også være med på å styrke immunforsvaret, både til deg selv og dem du omgås. Ved å følge disse rådene kan du bryte smittekjeden og hindre smittespredning.
I spesielt utsatte yrker er det utarbeidet egne regelverk og spesifikke rutiner for å bryte smittekjeden i det daglige arbeidet.